Det en overdreven frykt der ute som skapt gjennom den debatten som har vært, og det har vært en god del usannheter der ute som det viktig at vi nå får satt på plass. EUs energiunion summen av EUs energipolitiske målsettinger. Og kjernen i den energipolitikken, det at man søker å etablere et felles EU-energimarked som ivaretar hensynene til klima, forsyningssikkerhet, effektivitet og forbrukerbeskyttelse. Vi kobler oss på et nett, hvis jeg forstår det rett. Hvis vi kobler oss på et marked med mye høyere priser i Norge, så importerer vi den høye prisen inn i Norge. Og jeg kan berolige både Pedersen og andre om at tre energimarkedspakke og energibyrået ACER ikke vil føre til økte strømpriser i Norge. Det ikke det ACER driver med.